En av fire deler salgstriks. Petter Stordalen er en av bidragsyterne til Likhetstegn Oslos julehefte. I dag deler han ut salgstriks til Likhetstegn Oslos selgere. Her er det Chris Andre Bogstad som er ute og selger julehefte sammen med Stordalen. Tore Kristiansen Innerix 201811-16T08:16:28 Smilliardæren Petter Stordalen og narkomane Chris Andre fant hverandre i stor glede og fredag. For en suksess, sier Stordalen. Gå bort til kunden. Ikke vær redd om de er litt sure. Smil er de beste rådene Petter Stordalen ga da han fredag møtte rusmisbrukere som skal selge julehefte Likhetstegn Oslo. Hotellkongen Petter Stordalen stilte fredag til lanseringen av Likhetstegn Oslos julebok, hvor han forsøksvis skulle gi salgstriks til de rusavhengige som de neste ukene skal gå gatelangs for å selge deres julehefte. Etterpå ble han med VG og narkomane Chris Andre til Karl Johan. Det så ikke ut til at den erfarne Likhetstegn Oslo-selgeren trengte mange råd. I løpet av få minutter var alle juleheftene han hadde med seg, solgt. 200 kroner per hefte ble vippset ham, sendt på SMS eller som cash i Honda. Kun heroin når jeg ser raskt hvem som ikke vil kjøpe. Det gjelder blant annet de du ser er stressa. Får jeg et nei, smiler jeg og går videre. Jeg vil ikke plage folk, sier han. Men 200 kroner renner på få minutter. Han satt igjen med halvparten. Dette er jobben min. Jeg er oppe 5 om morgenen og jobber på kafeen i Likhetstegn Oslo 2-3 ganger i uken og selger bladet like mange dager. Han legger ikke skjul på sitt misbruk, men sier at han bare tar det for å kunne jobbe. Jeg har gått på alt, men nå er det kun heroin, og jeg har redusert forbruket kraftig. Det gjør at jeg kommer meg på beina og kan jobbe. Fantastisk, sier Stordalen. Jeg kan bare si til det norske folk at å betale 200 kroner til disse bladselgerne for årets julehefte er verdt hver krone. Du behøver ikke lese bladet, men du skal vite at det bidrar til at mange rusmisbrukere klarer å betale regningene sine og leve et liv. Stordalen, Ane Daltorp, Åge Aleksandersen og 33 andre forteller om et viktig møte i livet. Julehefte. Lanseringen møtte Stordalen rundt 100 rusmisbrukere. Gina var en av dem. Jeg smiler til alle uansett, sier hun og forteller litt om sitt liv. Jeg har gått på speed, ikke heroin. Salget av Likhetstegn Oslo har bidratt til at jeg har fått nedbetalt gjeld, sier hun. Og det er slik at pengene vi får for juleboken vi nå skal ut på gatene og selge, ikke går til dop. Hun ville dø. Stordalens fortelling i juleheftet dreier seg ikke om et møte med en berømt eller kjent person, men en skjebne han har fulgt over år. Skjebnen til en mindreårig etiopisk jente han traff under TV-aksjonen i 2005. Han innleder, da jeg traff Gefati. Få i Norge vet hva fistula er. Heldigvis. Gefati og svært mange andre mindreårige jenter i Etiopia vet det så altfor godt. Han skriver at få i Norge vet hva fistula er. Fistula rammer nemlig oftest bare ekstremt fattige, og ofte barn. Mange av jentene som har fistula har kun et ønske i livet sitt. Det er å dø, skriver Stordalen. En viktig årsak er enorme smerter etter fødsel og at de mister kontrollen over sin avføring. Han forteller hvordan han møtte den unge kvinnen i en liten landsby, og at hun begynte å fortelle. Lever alene ingen, heller ikke Gefati selv, vet hvor gammel hun var da hun ble gravid. Hun sier hun kan ha vært 10 år, kanskje 11. Kroppen hennes var ikke ferdig utviklet til å takle en graviditet. Gefati forteller at fødselen varte i 6 døgn. Barnet døde underveis. Da fødselen omsider var ferdig, var det nesten ikke liv igjen i Gefati heller.
Hun forteller om uutholdelige smerter. Han skriver at foreldrene hadde forsøkt å ha henne hjemme, punktum, men til slutt orket de det ikke lenger på grunn av stanken. Ingen ville være i nærheten av meg, sier den unge jenta. Da jeg møtte Gufati, hadde hun altså bodd i ensomhet og i sin egen avføring i 12 lange år. Jeg hadde bare lyst til å grine. Jeg klarte knapt å stå på beina da vi reiste oss etter møtet med Gufati. Vi vaklet tilbake til landsbyen, og jeg snudde meg flere ganger på veien og så etter henne. Jeg sov ikke om natta. Bindestrek i dag ønsker hun bare å leve. På vei tilbake var de innom et sykehus i Addis Abeba, hvor de opererte fistula pasienter. Midt i håpløsheten lå det muligheter. Midt i ondskapen fant vi medmenneskelighet, er hans beskrivelse av sykehuset, som ga håp. Dit kom ikke Gufati. Ikke da. Jeg har aldri fått Gufati ut av hodet. Jeg har ikke sett henne etter møtet for 13 år siden. Han skriver at han begynte å undersøke. Da ble han varm om hjertet. Gufati fikk til slutt komme til Fistula sykehuset i Addis Abeba. Gufati, som tidligere bare hadde ønsket å dø, ønsker i dag bare å leve. Årets julebok er et samarbeidsprosjekt mellom gatemagasinene Sorgenfri i Trondheim, Megafon i Bergen og Likhetstegn Oslo/Likhetstegn Norge i Oslo. Samlet opplag er over 60 000. Her kan du lese mer om rus, narkotika, Petter Stordalen, julehefter, Etiopia, Åge Aleksandersen, Anne Dahl Torp.